Da har jeg fått besøk av en ekte lærer. Hva heter du? Jeg heter Martine Grasberg Nylund, er lærer på Kjenn skole i Lørenskog, og er lærer i samfunnsfag, kroppsøving og KRLE. Kan du fortelle oss litt om din digitale praksis i din lærerhverdag? Kjernen i min digitale praksis i lærerhverdagen er OneNote. Der skaper vi struktur for elevene. Læreren kan planlegge, læreren kan dele med elevene, og elevene gjør sine aktiviteter via OneNote, eller deler de der. Bruker du da vanlig OneNote eller OneNote klassenotatblokk? Klassenotatblokka. Er det en praksis som alle lærerne på skolen har, eller bare du? Nei, hos oss så kreves det at alle lærere bruker klassenotatblokka. Så det følges opp, og så er det noen ting da som bestemmes fra ledelsen som må være til stede i alle klassenotatblokkene, uavhengig av fag. Og så er det noen ting som vi kan avgjøre i fagseksjoner hvordan vi vil ha det. Hvordan forandres praksisen på skolen din når dere innførte OneNote klassenotatblokk? Det som forandret seg mest var tankegangen rundt det med prosess. At veldig mange lærere tenker da at elevene er i stadig utvikling, at vi skal kunne følge opp elevene i større grad, og at ikke det blir de her sluttproduktene som skal være avgjørende for hvilken vurdering de får i fagene. Hvilket elevsyn dyrker dere da? Vi dyrker et veldig positivt elevsyn, det at alle elever skal ha muligheten til å få til noe, at vi har ulike elever som lærer på forskjellige måter, at vi har de multimodale elevene, de som kanskje lærer mer av lyd og bilde, men også at vi har de som er glad i tekst, de som kanskje trenger alternative ting, litt mer praktiske oppgaver, men at alt er mulig å få til innenfor rammen av klassenotatblokka. Så det blir enklere å differensiere i en sånn setting? Absolutt, det blir enklere å tilpasse, både tilpasse oppgavene, men også hva slags vurderinger og tilbakemeldinger de får, ut fra hva elevene da selv setter pris på. Har dere forandret vurderingspraksis? Ja, det har vi. Nå gir vi ikke karakterer lenger på disse klassiske, tradisjonelle prøvene som man ofte hadde før. Etter en tema, nå er det prosess i klassenotatblokka, og elevene får kun karakterer ved halvårsvurdering, altså etter første termin og til sommeren. Vi hører jo ofte at det er sånn karakterjag i skolen, at man blir helt fiksert på karakterene. Oppleves det som positivt å ta de vekk? Ja, vi kan jo anta som lærere, vi har jo ikke noen forskning hos oss på om dette er bra for elevene eller bra for læringen, men i personalet så mener vi at dette tar bort noe av stresset og presset til elevene, at de får en høyere deltakelse i undervisningen, og at det da ikke er denne ene dagen eller denne ene tingen som de da skal levere som er avgjørende for hvilken karakter de da får i faget. De får en større bredde i hva de faktisk har fått til. Er det sånn at alle elever har en-til-en device hos dere? Ja, alle elever hos oss har iPad. Riktig. Har det ført til en annen vridning av fagstoffet? Har man like mange bøker i sekken nå som tidligere, for eksempel? Nei, nå har vi faktisk ikke delt ut fagbøker i år, første gangen det skjedde i høst. Faglærere har fått valgmuligheten på om de vil dele ut eller ikke, sånn at vi har klassesett med alle fagbøker i alle fag, men det er da faglærerens skjønn om vi deler det ut, eller om vi deler da ulike deler fra fagboka, eller om vi henter inn andre kilder som ressurser. Når boka var pensum, så var det jo ofte veldig lite kritikk av den, man aksepterte den. Ja. Men nå er det jo sånn at dere bruker jo mange nye ressurser som pensum. Bygger dere opp noe spesiell kritisk tenkning på elevene deres i forhold til denne nye bruken av alternative pensumlitteratur? Ja, vi prøver så godt vi kan det å ha fokus på kildekritikk, hvem som presenterer fagstoffet, hvilken intensjon de kan ha med det som blir lagt ut. For det er jo sånn at elevene de kan google, men de er ikke så gode på å skrive inn spesifikke søkekriterier, så det er mye Wikipedia som brukes, så vi må på en måte lære dem hvordan de kan søke og finne andre kilder.
Så vi må på en måte rett og slett lære de hvordan de lærer. Sånn at vi har et hav der ute av ressurser, og hvis vi klarer å lære de til å manøvrere og se etter noen kjennetegn på en god ressurs, så tror vi at vi har kommet langt. Har din opptreden i klasserommet forandret seg nå etter at du fikk en-til-en-device i klasserommet? Jeg opplever i hvert fall selv i min egen praksis at jeg er mer mobil. Jeg kan bevege meg mer rundt i klasserommet. Jeg kan få tettere oppfølging på alle elevene, uavhengig hva slags nivå de ligger på. Så det driver ikke så mye lenger med den her tradisjonelle stå foran klassen, legge fram et fagstoff, og så er vi ferdige der. Så du har gått litt fra å være formidleren til å bli veilederen? Ja, jeg vil tro det, ja. Opplever det selv. Har vurderingspraksisen, har du brukt andre tilbakemeldingsmetoder på studentene nå kontra tidligere? Ja, jeg bruker mer innspillingsfunksjonen i OneNote, i klassenotatblokka, sånn at elevene får en muntlig tilbakemelding på oppgavene, enn at de har fått mye skrift før da. For ofte så sliter noen elever med å skjønne tilbakemelding fra læreren, men da ved å bruke innspillingsfunksjonen så kan man gi dem kanskje mer tilbakemelding på kortere tid. Så jeg føler at vurderingsarbeidet har blitt både mindre tidkrevende og mer effektivt. Tenker du også at det kan ha noe med kvaliteten, at tilbakemeldingen får en høyere betydning for eleven nå når det er din som lærer sin stemme kontra dine skrevne ord? Ja, jeg tror det, fordi da kjenner de jo igjen meg. De kan spille da flere ganger. De kan ha, hvis det er en tekst eller et produkt, så kan de ha det ved siden av samtidig som de hører på min tilbakemelding. Og så har vi også opplevd veldig positive tilbakemeldinger fra foreldre, som da også kan høre hva mitt faglige skjønn er av da barnet deres. Det høres ut som det er gode, mye positive erfaringer. Er det noe negativt? Det negative er jo at de sitter blant annet med hver sin skjerm. Det er vanskelig til tider å vite hva de gjør på skjermen. Vi har jo noen apper som Classroom-appen som gjør at vi kan ha en viss oversikt over hva de gjør på skjermen sin. Men man kan spille, man kan se på Viaplay, YouTube, masse sånne ting. Så det er jo også en tidstyv hvis vi ikke er tydelige i klasseledelsen vår. For det blir viktig og tydelig å ha en digital klasseledelse da, i forhold til å være obs på de feltene som ligger i at vi har dingser i klasserommet. Ja. Tusen takk for intervjuet. Bare hyggelig.